Ja, men Borre! Engler, engler. Hvor er ikke klar til at skifte, man? Han har ikke klær, Borre. Han ikke klær, Borre. Korreksjon, mener jeg. Korreksjon, mener jeg. Skal vi så stoppe, eller? Jeg må bare filme han her i bakgrunnen, nok. Pass deg! Pass deg! Da, det var lånet nok! To hyser, og det bak deg!